Så, velkommen alle sammen. Vegnas Leiring, skal vi bjøre dere velkommen. Og vi får begynne først ved en fyrlestere, Egil Bakka, som professor i tonleggervisent ved NTNU. Og han heter Færøysk dans i historisk perspektiv. Og så blir en liten stekker, så vi kan drikke glass av vattnet, og så ferdig på gulv. Og få gretisk ferie. Og så blir det en stekker her som man kan kjøpe mat fra smakka eller en kaffemån. Og så blir 17. fyrlesteren klokkan 4:15. Og han heter Minner fra en innsamling på Færøyene på 1970-året. Og så 18 for det på gulvatter og for episkammelsen. Og alt dette var eisen strømt av neten. Og så 18 skal episkammelsen stekker strøymingen, og her når hova at skip og dansa vujer, så man velkommen til det. Jeg får jo ordre til Rasmus, til han her ligger som finnes etter på beinene og finnes kontaktene, så jeg alltid han kan ta givene. Ja, takk for Gunnar. Nå det så løsner at alt sånn at det skal planlegges i gåere tog, så til omløyet siden jeg vil planlagt å hette her vikskiftet, og nesten som tog øsne innehalte og i hessen her. Jeg har alltid hilde at større kunnlegger du hever mot evne, så større mulighet for at du kommer få av og fire tog, og hever du vitan om et evne, så hever du også mulighet for å bære seg her vitan av vujer, som så atter ånder kunne få avgående av. Jeg har alltid vært hodtidgen av førska dansen, søvnen om dansen, kvægene og innehald i kvævene. Evne som møte av største tøtninge for å skilje hentan mentene arven som vært båren av mannamunne i sånne 100 år, og som framvis hodteker løyk og lært, bæge og danse av gulvet og vi bøk i hånd. Tannpasteren som i hesefinner hoksa i at dette her skulle snikvas om, kunne være gosse koma kveien inn i dansen, og ikke minst
de kvägene som vi kvå her i Førjøen, og det som vi kallar førske danser, innehalt i øysene tansemi og i øron dansen det sen. Jeg har hitt Egil Bakka nekra feriener av norrlændskom fonton, her norrländske granskare, de folkedanse, har sett hver en øren stevnen. Han professor som har hørt ved Universitetet i Trøndorme, og hun ser at større vitan om folkedanser i Førjøen, ikke i Førjøen, ja, og i Europa, og hvor om. Han har sitt om mange altkjøva nevnton, mellom annet innenfor UNESCO, som bare var utan av mentanararvon. Vittutsløyring ser takksom for at Egil Bakka vil komme her at halte disse her fyrleserne. Ein pastor av kveastevnene at vi færba gulv. Vi har valgt å takke et kveie og en av oss som ikke så vanlige gulv langer, høyest velkjent. Møvlig kan dette her være vidla kveitja løyv og teater. Søvan om Gretter Osmundarsson burde være kjent, eller velkjent, og av det samme innehalt i kveien og nøysene. Vi får negv avvært bort ur Gretterskveien. Fyrre var vysan med beskammelse negv av høyra, men nå hun tyverre ikke så ofte framme. Hun ser dramatisk, og gjør folk negv at hukse om, særlig at hun kvøyen, og folk for å takke tro at innehalt. Sløyring takkar Egil Bakka, Norsktimer dansefella og Klaksvik dansefella for at til vil du møte opp her ute. Så takk for det. Ja, takk til Gunnar og Rasmus for innbyggingen til Færøyene igjen. Det 40 år siden sist det var, mer enn 40 år. Og det veldig hyggelig å komme tilbake. Så tusen takk for en fin mottakelse og spennende opphold som jeg får. Jeg også veldig glad for å se noen av de som jeg møtte den gangen. Det sikkert flere, men jeg har bare observert 3. Det dotter til Morten Nolse, Gudrun, som jeg bodde hos, og hun gikk guidet tur med meg når jeg var 10 år gammel, den gangen i 77. Det veldig hyggelig å se deg og sønnene dine. Og så var det Odne Hansen og Paule Nilsen var da medhjelpere og var med rundt på øyene, og det veldig hyggelig å se dere her også. Så jeg jo veldig spent på om det flere som var med den gangen, som ikke har funnet ennå, eller sett ennå. Det ganske utfordrende å komme til Færøyene og skal snakke om færøydans. Færøydansen jo en verdenskjent tradisjon som har en veldig høy status i dansemiljøet. Og kva jo det som står i sentrum, og jeg har ikke noen spesialist på kva-litteraturen, ikke noen spesialist på heilskapen som praksis heller. Andrea Opielka var jo her og skrev litt mer om heilskapen som praktisk, og Astrid Levin skrev om den musikalske dimensjonen, for eksempel Eion Andreasen, dette også gode venner av meg, som har arbeidet med dette mye mer, og selvsagt Morten Nolse som skrev om kva-litteraturen. Så derfor så, som sagt, litt spent. Jeg håper at jeg kan bidra med noe som kan være interessant, nemlig dansen i et historisk perspektiv. Og når vi snakker om dansen i et historisk perspektiv, så det 2 historier som vi kan fortelle. Hvis vi står på år 1900, så kan vi se fremover mot nåtida og se på en utvikling av 100 år om hvordan færøydansen har påvirket de nordiske landene på en veldig mye, og for så vidt videre ut også. Og på den andre siden så kan vi se veldig langt tilbake, fra 1900 og langt tilbake til mellomalderen, der en da går ut fra at dansen hadde sine europeiske røtter. Så hva forteller parallellene i Europa?
Og jeg skal si litt om begge deler. Tidlig på 1600-tallet så fikk man den første fortellingen om at det fanns noe som dans på Færøyene. Og i 1673 så skrev jo Debes en beskrivelse av Færøyene, og Svabø startet å skrive Nekva på 1770-tallet. Og alt det jo da veldig tidlig kunnskap og informasjon om dans i en nordisk sammenheng. Så Færøyene langt fremme på den måten også, at den var klar over at dette eksisterte alt så tidlig ute i Europa eller i Norden. På 1870-tallet så formulerte den danske folkeminneforskeren Sven Grundtvig ideen om at de nordiske folkevisene var ballader, det vil si danseviser, og at de var inspirert fra Frankrike. Det var romantiske forestillinger om lyriske åpningsvers, og om lange fortellende viser, som vi da definerte med ordet ballade. Og nå vet ikke jeg helt, vi skulle hatt en balladeforsker her, som kunne fortalt oss hvem det var som først begynte å bruke ordet ballade for folk selv. Her så snakket de vel om kva, og i Norge så snakket man om viser, og synge viser, og så var det noen som kalte det folkeviser, men i utgangspunktet så ballade da et forskerord, kan vi si, så vidt jeg vet i alle fall. Så kom det et hefte av danske folkloristen Hjalmar og musikkforskeren Hjalmar Turén, som gav ut et hefte i 1902, og det var da støyten til at Hulda Gardborg i Norge skrev en bokmelding og prøvde å danse etter turens forklaring. Og i 1902 så reiste hun hit til Færøyene og startet deretter med en såkalt songdans som spredde seg til hele Norden, til Finland og Sverige og Danmark, og faktisk ned til Tyskland til og med. Og hun skrev så fort som i 1903, året etter at hun hadde vært her, så gav hun ut 2 små hefter, Songdansen i Nordlandi, og norske folkeskrifter, norske folkeviser, der det var også noen omsetninger av kværekva, for eksempel Sjurakkvæ og Ormelen Landkjø. Og hun prøvde også å ta bandadansen til Norge og danse til norske viser. I 1905 så var hun i Valdres og hadde et dansekurs og tok med seg alle ungdommene ut i snøen for å ta bilder, for de hadde ikke blitt den gangen. I 1925 så kom færingene tilbake til Norge med stor brask og bram. Og det ble voldsomt skriverier i avisene, for det at de beskyldet Hulda Gardborg og Clara Sem for at de hadde ikke fått med seg, hadde ikke forstått færøyene i det hele tatt. Og det hadde de nok i noen grad rett i. Men det var også en annen grunn til at dette var veldig forskjellig fra det Hulda Gardborg og Clara Sem hadde sett i 1902 og 1911 når de var tilbake her. Og det kan dere se. Jeg tror det var Paul Patterson den eldre som leia dansen her. Jeg synes det så glimten av en eller annen sted. Altså bestefar til nåværende Paul. Og jeg vet ikke om de kunne tenke dere hvorfor at nordmenn reagerte så sterkt. Det var jo fordi at denne gruppa av færinger, de hoppet og trampet voldsomt. Og den vanlige færdigdansen, slik man ser færingene danse i dag, og den færdigdansen som Hulda Gardborg og Clara Sem hadde sett, var da en mer rolig, vanlig færdigdans slik man har i dag. Mens at denne gruppa med Paul Patterson hadde da lagt til en hoppedans, sa Hulda Gardborg,
Jeg vet ikke om det var noe som var spesielt for kirkelig velbastområdet, eller hvor de hadde tatt det fra Torshavn, jeg vet ikke. Men i alle fall så var det et spesielt ting som skjedde, og som vekte veldig stor oppsikt i norske aviser. Hjalmar Thuren fortsatte med å studere færedansen og skrev en bok som heter Folkesangen på Færøyene i 1908, der han da viser likskapen mellom et fransk dansesteg som heter Bran le Simple og Færøysteget. Og det var jo også da veldig interessant, for det bekreftet da på en måte, eller styrket teorien om at færøydansen er i slekt med det franske, for Bran le Simple er et fransk steg. Nå slår det meg at jeg hadde i grunn tenkt at jeg skulle tale mer gøtu-norsk, men nå snakker jeg visst litt mer dialektpreget. Forstår dere hva jeg sier? Ja vel, ja. Så her så kan dere se den boka fra 1589, der steget blir beskrevet. Og her står det da venstre fot til siden, høyre fot inntil, venstre fot til siden igjen, høyre fot inntil, høyre fot til siden og venstre fot inntil. Det er en ganske grei beskriving av færøysteget også. Og Thuren var jo da veldig fascinert av denne likskapen som han så der. Og den tid så var det jo ikke slik at det var så mange som reiste og så hva andre gjorde, slik at det var en enestående kjelle han hadde funnet frem til. Til slutt så har det jo er det mange nordiske termer som blir brukt i nærheten av omkring det her med færøydansen. Man har jo da færøydans som går på geografi, men man har også kjededans som er mer fagbeskrivelse av å danse i halve karantene og danse i rekke. Man har folkevisedans som viser til visene. Man har songdans som viser til musikken kanskje. Man har balladedans som er en forskerform for teksten. Og vi har også nå i de siste 10-20 årene fått noe i Sverige og Danmark som kalles for mellomalderdans, som er den samme dansen, men av og til så låner de færøydansen som mønster. Av og til så tar de gamle beskrivelser fra mellomalderen som mønster og prøver å skape en dans ut av det. Så fascinasjonen av og bruken av den færøyske dansen, etterlikningen av den færøyske dansen ute i andre land i Norden, er fremdeles der, om ikke kanskje så sterk, i hvert fall ikke i Norge, som den var på begynnelsen av 1900-tallet. Ja, men nå må vi hoppe den andre veien. Nå har vi gått den første veien fra 1900 og frem til i dag, litt grann, så må vi hoppe den andre veien og spørre om dansens europeiske fortid, og om den nordiske hypotesen om at færøydansen er kommet fra en fransk kjededans med balladetekster, om den kan passe. Og det er et vanskelig spørsmål, men jeg har prøvd å lage mitt svar, så får vi høre om det andre som har andre svar. Og hvis jeg nå sier noe som er gale, så må det for all del sier fra, for jeg vil gjerne lære hvis det er noen som vet noe annet eller har andre synspunkt. Hvis vi ser på færøydansen, så har den på en måte to sentrale kjennetegn. Det er de folkevisene eller balladene som man blir danset til, og det er danseparadigmet, den måten dansen blir danset på, organisert, at man har hendelig hverandre i hendene, har en rekke og har bestemte former for steg. Jeg hadde ikke tilgang til noe gammelt færøysk ballademanuskript, men her er det eldste norske fra 1612 ved siden av der, om frigjørtferd etter Gotland, tror jeg det heter. Det finnes det, vet dere noen hvor langt tilbake, hvor gammelt det eldste færøyske visemanuskriptet, ballademanuskriptet? Nei. Svabo, ja, 70 år, 1770.
Men man har ikke manuskript i... Ja. Ja, nettopp. Ja. Det jo interessant, og det jo en stor skatt da, å ha sånne gamle kjeller og så gamle manuskripter. Ja. Så kommer vi til det som ikke jeg kan. Her kommer det som jeg ikke kan. Med Prøysen. Det heter seg at balladeområdet i Europa, at balladen i Europa hadde ulik utforming i forskjellige språkområder, at den gjerne skiller mellom 7 balladeområder. Og Morten Olse er jo en av de og flere folklorister som har skrevet en bok som heter The Types of Scandinavian Medieval Ballad, altså typer av skandinavisk mellomalderballader, som mellom annet nevner på disse 7 balladeområder. Det nordiske er jo greit og lett å forstå, og det britiske er ikke så ukjent. Det tyske kjenner ikke jeg til, men det er også sikkert ikke så vanskelig. Men når vi kommer til det romanske, som da sannsynligvis knytter seg til Frankrike også, så er det helt gåtefullt hva det står for. Jeg har prøvd å spekulere på det, men jeg finner ikke noe om det, rett og slett. Det vestslaviske, det russiske og på Balkan har jeg ikke gått noe mer inn på. Men det romanske skulle jeg gjerne visst mer om. Så det er en oppfordring. I Frankrike, når vi hopper vekk fra denne påstanden om et fransk balladeområde eller et romansk balladeområde, og til visetradisjon i Frankrike, som ofte blir nevnt i samband med balladene, så har vi da den chanson de geste fra 1200-tallet i Frankrike. Og her ser vi da en slik sanger som står framfor 4 andre og synger en sånn chanson de geste, blir det sagt i dette, som forklaring til dette bildet her. Og chanson de geste betyr sanger om heltedåder, og så geste er en heltedåd. Men det var da en sjanger som var sangen av en solosanger. Jeg vet ikke engang, det ser ikke ut en gang som at det var vanlig at en sang med i noe om den hadde omkring hele. Men det har en stor betydning for det at det har også i den sjangeren, så er det også denne berømte chanson de Roland. Og her er et manuskript som er bevart av chanson de Roland. Og her på Færøyene så har dere jo... Hva er det dere har på Færøyene som knytter seg til dette? Ronsevallstrøy, ja. Stemmer. Og det finnes jo... Det finnes jo da en parallell her på en eller annen måte, men det ser ikke ut som det franske materialet er noe ballademateriale i den forstand at det er episk, ja det er jo episk vise, men ikke episk vise som borde danse til, og så vidt jeg forstår heller ikke episk vise med den viseform, altså den oppbygging av vers som vi har i nordisk ballade. Er det noen som har noen kommentarer eller noe til dette? Dere har hatt foredrag om Rolandskva, tror jeg, her, Rosvallstrøy, på Færøyene. Hva tid var det, Gunnar? Det var siste året. Ja. Ja. Hva mente han da? Han kom nok ikke inn på det. Nei. Han gikk inn på innholdet. Ja. Og dreide det til noe som han hentydet til Nye Testament og sånne noe. Ja vel. Og fikk mange ting ut av tretallet. Ja. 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 Ja, vi får hoppe videre til dette. Jeg har en veldig god kollega i Frankrike som heter Jean-Michel Gilchet. Han er død nå, men han skrev en av de nyere bøkene om kjededans, eller dans til sang, altså runddanser, branler og karoller. Sang til dans,
heter den boka han har skrevet. Og han sier det at det finnes mange slags dans som en sång til i Frankrike, og det finnes mange slags sånger som en danser til. Men Gilchier, som er en stor kjenner av hele det franske materialet, sier at, om ikke balladetekster, men av dans, han sier at nevner ikke balladen som en egen sjanger i denne sammenhengen. Så det har også forundret meg ganske mye. Jeg har sett igjennom den boka ganske grundig. Han har også skrevet en stor bok om kjededansen i Bretagne, som er en veldig stor avhandling med veldig mye stoff om hvordan danser gavott og slike danser i Bretagne. Men ingenting om ballader. Så har vi dette noen sånne begrep. Vi har begrepet Carole og dans i mellomalderen, det franske mellomalderbegrep. Og der ser en tydelig at i gamle kjeller, middelalderkjeller i Frankrike, så ser en ofte at de blir nevnt sammen, og at en først danser Carole, og så danser en dans etterpå, og Carolen synes det var det sången, og dans er da ofte med instrumentalmusikk, men ingen vet egentlig helt konkret hvordan noen av de formene var danset. Så har vi et begrep nordisk, for oss i Norge i alle fall, så har vi da, og i Sverige og Danmark, så har vi da med leik, som er et begrep, og dans som noe annet. Og ettersom det mange plasser i Norge var synd å danse, så kunne en leike i stedet, for det var ikke så syndig. Og det var, altså det var ikke det at, det var jo det at de brukte leik om alt, og de som ville danse, de brukte leik om alt de kunne komme på. Mens blant folk flest så betydde jo leik da noe som en sång til. Det kunne jo være all slags form for leik, men hvis det var danseleik, så var det da sangleiker. Det som dere kaller for dansespøl her. Men det virker ikke som dere har så tydelig skilje mellom dansespøl og færøyske danser som det han har i Norge. Hvis jeg spør om har det noen form for leik på Færøyene, hva vil ordet for leik være? Hva sier dere for leik? Leik? Leiker? Spill? Ja. Er det noe forskjell på leik og spill? Så hvis det vil dere kunne si at dansespøl var et spill eller en leik? Er spøl, spill? Ja. Men i Norge så var det slik at disse sangleikene var uskyldige, slik at til og med i religiøse foreninger så var det somme plasser de brukte leik, selv om dansen var helt utenkelig at den brukte. Men så var jo dansen da danset til felemusikk eller trekkspillmusikk og sånn, så det gjorde jo hele saken mye verre da, at det var mer ukristelig. Men denne skilje mellom leik og dans er ganske interessant, selv om det da ikke er sikker på at den har hatt det samme skilje på Færøyene, var det noen forskjell på hvordan en oppfattet danser og dansespøl? Ja vel, ja. Oi da. Ja. En hadde... Ja. Ja vel, det er interessant. Ja. Nettopp. Ja, det var interessant. Men ja, dere hadde jo sånne rusler og sånne ting da, som kanskje var litt på kanten. Ja. Det er også et annet skilje da, som en ser, og det er det som en kaller for kjededans, kan være en dans der danserne danser de side om side hele hverandre i hendene, i en ting eller rekke. Og der er det to former. Det er langedansen, en form med korte stegperioder, kanskje bare 1, 2, 3, 1, 2, 3, eller bare springing. Og her ser dere da en sånn langedans fra Frankrike. Men i Norden ellers har vi også hatt den
spennende i Laug i Danmark for eksempel, i mellomalderen, brukte å danse langedans rundt hele byen. Og i bryllup så danste de langedans utover bøene og gjennom hele huset. I København for eksempel så hadde de noe de kalte for Keraus. Har dere hørt om Keraus? Der han ville ha folk ut av huset, så tok han i hendene og så sprang han rundt hele huset. Og så fikk han folk ut. Keraus. Har det vært brukt på Færøyene? Nei. Men det var altså langedansen som flytter på seg. Og så har vi da den færøytypen som har lengre stegperioder, altså for eksempel 4 eller 6 stegperioder, og så blir danset innenfor det begrenset flate. En springer ikke ut av huset eller slik, i færøydansen vanligvis. En heller seg på staden, og det er da den samme som den franske branle, som er en stor sjanger. Så det, men jeg tror ikke langedansen virker ikke som den er kjent på Færøyene. Kan det stemme? Hadde dere noen gang dere tok hverandre i hendene og sprang i lang rekke rundt i... Nei. Men hvis vi ser på billedkjelder da, ifra mellomalderen, så har vi jo det berømte kalkmaleriet fra Ørslev kirke i Danmark, som en da tolker som en mellomalderdans, som en kjededans, og som en vel tenkte seg at den ble danset til ballader. Og den er fra 1325, datert ca. 1325. Men her ser dere da dette dyret da, som leser på et instrument. Om det betyr at det var musikk, altså instrumentalmusikk til det, eller om det var i dansekvad som ble sangen, det er ikke godt å vite, det er vanskelig å tenke seg om. Og det er også det at, hvis dere ser det nederste bildet her, så er jo da det ganske likartet som det første. Altså det likner så mye på hverandre at det kan tenke seg at det var en stor mengde med slike bilder som verserte i Europa, og som folk tegnet av eller gjorde etterlikninger av, og at det er derfor det at de ble så like. Og her ser dere at den kanskje løva som er oppi der, den har blitt en liten hund her. Kanskje, vet ikke. Så det er jo problem med slike kjeller, men det er jo også interessant å se at dette er den mest vanlige danseformasjonen, eller en av de mest vanlige i Europa. Her får vi kjeller fra 1400-tallet, så er det litt flere. Her er det også da en dans som blir danset den ene, ja, jeg vet sannelig ikke om det er heller hverandre i hendene, så det er en hel ring, eller om det er jo oppe kjede her, mellom de to. Men der borte er det i alle fall oppe og kjede som en føledanser. Så dette er da på en måte en styrking av den hypotesen til Grundtvig om den franske opphavet til kjededansen. Senere så har flere forskere studert dansen, altså for eksempel så skrev jo danske Lisbeth Torp en doktoravhandling om kjede- og runddanssteg i Europa. Så hun reiste rundt over hele Europa og prøvde å finne ut av hvor det ble danset slik kjededans da. Og hun sa da at det var et forflytningssteg, altså et steg som man flytter seg på. For eksempel dette er et forflytningssteg. Og så var det et hesitation, eller ventesteg. Dette er et ventesteg og 2 ventesteg. Og hvis en da tar færresteget, så blir det et forflytningssteg, et ventesteg og et ventesteg. Det var det hun da gikk inn på, og det hun gjorde da videre, det var å prøve å forstå alle kjededanssteg i Europa utifra den modellen, for kjededanssteg i Europa er veldig mangeartet og veldig forskjellige. Men den har de prinsipper med det forflytningssteg og det ventesteget blandet ihop i mange forskjellige variasjoner. Nå kan dere jo se, når vi skal se på et eksempel, om dere kjenner igjen
dette. Jeg har ikke noen eksempel som veldig fjerne fra færdedansen her. Tenkte det var mer interessant å se det som var mer likt, men vi skal se litt på det. Og her ser vi da hvor hun fant kjededans i levende bruk etter annen verdenskrig. Hun fant det på Færøyene selvsagt. Hun fant det i Bretagne på vestkysten av Frankrike. Hun fant det i Pyreneene, altså mellom Frankrike og Spania, spesielt i det området der baskerne bor. Og hun fant det på Sardinia, øya utenfor Italia. Hun fant det i Slovakia og Ungarn, og hun fant det i Balkanlandene. Så det de plassene som hun observerte kjededansen innenfor Europa da. Ja, det var altså en jødisk gruppe, en gruppe av jøder som bodde i Ungarn før krigen, og som da hadde sin egen danseform, og var en avdeling, eller en spesiell grein av jødedommen, og som vel ble stort sett utslettet med krigen. Og der ser dere da et typisk eksempel på en kjededans som ble sunget til. Synes dere det hadde noen likskap med færøydans? Hva likskaper så dere da? Selve strukturen var vel ganske nær, at du hadde to steg til side, så en hopp, og så en hopp. Så det blir jo på en måte omtrent så de danste på Patterson dans i 1925, om ikke akkurat samme fotføring. Stegene var nok så noenlunde, men vi danser ikke i sirkel. Nei, Vi danser, nettopp. og det var det jeg tenkte på, at vi bruker flytningsstig og venstrestig. Ja, Alt efter, hvis man var i fullt rom, aha. så ble det jo umulig å gå fremover hele tiden. Ja. Det var ikke plass. Nei. Så måtte du danse på venstrestig. Ja. Men du måtte danse forflytningssteg for staden, tror jeg heller må si. For det at ventesteg, det når du står 2 ganger på samme foten. Men forflytningssteg, ja, nettopp. Ja. Men det viser jo da et eksempel på en kjededans, men tydeligvis så var det heller ingen ballader de danset til. Det var jo en sånn trallesong på en måte, kanskje litt fortelling, men ikke mye. Så kommer vi til Ungarn, og der det jo et land som har vært å drive veldig mye folkedansforskning, og han Martin George, eller George Martin som vi ville sagt her, han skrev en artikkel om den boka til Arbaud som vi snakket om fra 1589, og sammenlignet de dansebeskrivelser som der med de østeuropeiske kjededanserne. Og han sier da at Arbaud i boka sin nevner ikke dans til sang i det hele tatt, han snakker bare om instrumentalmusikk. Så det altså den ene kjelle fra 1500-tallet i Frankrike som har god kontroll på. Der det ingen sang til dansen, så vidt man kan se. Men han sier også det at det en sterk tradisjon med fortingdanser med sang i Ungarn og Romania, men på Balkan dominerer instrumentalmusikken. På Balkan kjededans med sang mest kvinnedanser med rituell karakter. Så, og det veldig tvilsomt, har ingen grunn til å tro at at sangene i Østeuropa ballader.
Nå skal vi se en sånn moderne, litt sånn framsyningsartet eksempel på ungarsk kjededans. Ja. Der ser du at det begynte med musikk, og dette var en framsyning, så det var ikke egentlig en sånn typisk tradisjonssammenheng. Så kommer vi til franske kjededansen. Vi var innom Gilchier her tidligere, her ser dere han. Og han sier da i den andre boken om dansen i Bretagne at det ikke noe område der den aldri har danset til sang. Men det heller ikke så godt som ikke steder der instrumentalmusikken har vært helt ukjent. Det har variert om det den ene formen eller den andre som har vært brukt til dansemusikk, og det har variert hvor viktig de har vært til hverandre. Noen plasser har det vært vokale som har dominert, og andre plasser det instrumentale. Men det er altså ingen henvisninger til noe som kan minne om ballader i det franske, men jeg tror nok kanskje at hvis den hører på noen av sangene, så kan de likne litt på balladen i det her med vers og refreng og slike ting. Vi skal se en gammel liten stubb av film fra Bretagne i 1908. Jeg kan også svare, var det noen likskaper her? Ganske lite? Hva? Ja. Det er jo en stor forskjell. Er det noen likskap, mener jeg. Er det noen, altså dere som har sett eller vært med på fransk kjededans på festivaler og sånn? Ja. Kan dere huske hvordan de helt i hverandre? Lillefingeren, ja. Jeg holdt bare de lillefingrene på hverandre, så det ble ikke noe stødig tak da. Eller vil ha det sterkest. Ja. De hadde jo sterke lillefingre i Bretagne da. Ja, det er ganske interessant det der. Vi skal se et eksempel til. Dette her var jo lyden lagt på etterpå, selvsagt, så det var ikke den lyden som var produsert når de danset. Hvor godt de har gjort det, vet ikke jeg. Men her... Er det noen som så hvor mange ventesteg og hvor mange forflytningssteg de hadde? Ja, ikke så veldig. Dette var det som på fransk kalles for branle double, det dobbeltbranle.
Og den er altså, har en del til I forhold til den enkle, som blonde sample. Og hva var det som var forskjellig da? De hadde et forflytningssteg til venstre, og så hadde de et ventesteg, så hadde de et flytningssteg til høyre, og så hadde de et ventesteg. Så dermed så får du et steg mer, på en måte en forflytningssteg mer til høyre enn ferdigdansen har. Dette var ifra Norge, men det var ikke nordmenn som danset, det var kurdere fra Irak. Og dere så steget var jo det samme som det færøyske steget, selv om de slengde med foten og hoppet litt mer. Og det er også et typisk trekk at den kjededansen finnes også I Mellomøsten og bortover et stykke I Asia. Og jeg så til meg på fjernsyn en gang tilfeldig at det var noen som danset noe som likner veldig på den franske kjededansen I Kina. Så kjededansen med sånne steg har veldig stor utbredning. Det en stor form. Og nå har vi ikke sett ting som veldig forskjellige fra det færøyske steget, ganske lite av det. Hvis man da går tilbake til Norden og ser på den tradisjonelle dansen til sang, så kan vi med grov generalisering si at det vi har av balladedans til sang ferdigdansen, og så det noen små belegg fra Danmark, noen få plasser der de har danset en form for kjededans, litt forskjellige fra den færøyske, og sånge ballader til. Det er vel kanskje et eksempel på det, og et til-eksempel på ikke-balladesang. Så det belegg eller påstander om en sånn dans på Island som litt mer vanskelig, som rekonstruert. Og så det da I Finland så har de Kalevala-danser som ikke jeg kjenner så godt til, men som ikke ballader, danser til ballader, men har masse forskjellige varianter. I tillegg til det så den sognedansen I Norden, da alle songlekene som jeg nevnte på, altså som du kan kalle dansespil, og det jo veldig store mengder av I alle de nordiske landene, og den tradisjonen har vi felles med Færøyene, men med dansespill. Men vi vet jo ikke da de franske kjeldene gjør det ikke skilje på dansespill og den vanlige dansen, så der det også da vanskelig å vite om det det samme eller det forskjellige. Hvis vi da prøver å konkludere, så kan man si at dans med sang I Europa, det da, eller kanskje heller I Norden, det da sangleik, dansespill, og så det kjededans, og en liten del av den kjededansen balladedans, altså det den færøyske, som vi kjenner til godt, og så det annen dans til sang som vi ikke kan spesifisere. Så da kan du si at den store blå området der med europeiske ballader, så det bare det jeg har funnet om dans til ballader, I den forstand som definerer balladene som lange fortellende viser med bestemt verseform. De finnes på Færøyene, og kanskje lite små spor I Danmark og på Island. Så det jo voldsomt forskjell, og det slår jo da foten under Grundtvig sin idé om at det var en sånn voldsomt stor strøm, en voldsomt bred strøm av dans til ballader til Europa. Men ettersom ikke jeg balladeforsker, så står jo dette, det jo det oppgave å motbevise, at det virkelig finnes andre tradisjoner I Europa med balladedans. Så det oppgave for folk her, for eksempel.
Det noe spørsmål spesielt? Ja? Hvordan det nå at du snakker om håndfatning, eller i hvert fall vi holdt i hverandres lillefinger. Ja. Men håndfatningen som vi har på ferie, blir den brukt i andre lander også? Ikke veldig mye, ikke så veldig vanlig. Det franske, så dere hadde den siste franske opptaket, hadde en håndtak som gikk inn på det. Men mitt inntrykk at det franske har mer lillefingertaket enn det ferdigtaket. Og ellers så på Balkan så tror jeg heller ikke det at det ferdigtaket så vanlig. Ja? Vi opptatte for noen forskningsmedlemmer i Kirkebø. Ja. Og det var en kurdisk dame, og hun sa at de dansede og holdt hendene på flere forskjellige måter. Ja. Og en av de danser som de danser, den hadde nøyaktig de samme trinn som vi har, og nøyaktig samme handstilling. Ja. Jeg vet ikke om det var den som vi så også i... Jo, altså det var jo, men de som danset der, de hadde hendene sånn. Det var bare, ja, så de hadde hendene på skuldrene, så vidt jeg husker. Men i Mellomøsten så det jo mange forskjellige sånne danseformer da. Så. Den kurdiske provinsen fra Mørke, da hadde de hendene hele. Ja, det det? Ja vel. Ja. Faren min har tidligere jobbet i Iran, og har til og med også kurdere som danser, og som han beskrev som noe som likner veldig mye på vår dans. Ja. Og hun sa at den dansen som de danser, en av dem, Ja. den likner fullstendig på vår. Ja. Jeg så en dans fra et bryllupsopptak en gang tilfeldig fra Kurdistan, og der var det da en som sang føre på noen kva, men jeg vet jo ikke hva type kva det var. Men det kan jo være et kva som kunne minne om færedans også. Ja. Jeg tenker også på at Nils Winther, en fyrst forfatter, skrev i 1850-tallet, at helt over i Afghanistan danser man noe som ligner på Persia. Ja. Det kan selvfølgelig være en tolkning og så videre, men jeg tenker på om ikke selve dansen i hvert fall kan ha en mye lengre historie fra en felles indoeuropeisk tradisjon. Ja. Ja, det kan jo være, men du kan jo si at i Afghanistan så det jo også mange folk med tyrkisk eller turkmenisk bakgrunn som har flyttet dit, som snakker da persisk eller tyrkisk avledning av tyrkiske språk. Så det vanskelig å vite hva som kan være grunnene til det. Men det jo masse interessante spørsmål som det ville vært veldig interessant om færinger tok fatt i. Ja. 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 Men alltså den katolska kyrkan så gjorde Afghanistan kunde för att utrota den för det hade för extatisk karaktär till att man kunde kontrollera. Ja. Det jo kjærlig fra fleste. Ja. Det handlar om mycket att göra, men jag vet knappt du har en mening om det eller. Ja, det jo mange kjeller, for eksempel fra Island og om vikevakesønger, som der den da danser på kvelder eller på nettene ute på kyrkjegarden eller nærmere kyrkja, som prestene var veldig sinte på. Og det var nok vanlig over større deler av Europa, så mange av de kjellene som har for at det ble danset, jo da fra prester som prøvde å forby eller å ja, bli kvitt den dansen, for den var hedensk. Ja, ja. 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 Ja, ja. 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 Hellas jo også et stort område med kjæredans, veldig mye kjæredans, et hovedsakelig kjæredans. Nå hadde jeg ikke eksempel derifra, men
Det er veldig typisk del av tradisjonen deres. Men om de har hatt ballader til dansen, det er jeg usikker på. Jeg tror helst det er mest det er musikk som de har hatt. Ja, da tror jeg at vi har brukt opp tida mi, så da takk for at dere hørte på. Og klokka 5:15 så går turen tilbake til Færøyene. Så her stender vatt framme som man kan få oss her. Og så får jeg på gulv her ungefär 24 minutter.
Amen.
Ja, velkommen tilbake alle sammen, og en veldig spesiell velkommen til Eiun Andreasen og Astrid Luin, som har vært veldig viktig for det vi skal snakke om nå. Og det er jo da den innsamlingsturen som kom i stand i 1977, og som virkelig en av de store opplevelsene jeg har hatt med Færøyene og det som skjer her. Det var ikke første gang jeg kom på Færøyene. Første gangen var det i 65, så det er over 50 år siden. Jeg var på en tur med Erlingen, og her ser vi da en omvisning i Kvorvik. Ja. Men det vi skal snakke om feltarbeidet på Færøyene i 1977, og initiativet kom fra Morten Nolsø ved Fråskapersæter, og det ble gitt, så vidt jeg vet, støtte fra Færøya landsstyre. Så var det meg som representerte Rådet for folkemusikk og folkedans i Trondheim, og så var det da Eion Andreasen som leder prosjektet sammen med Morten, og som da hadde også rekruttert Pauli Nilsen og Arne Hansen som er hjelpere. Og faktisk hele denne feltarbeidsstaben er jo her i dag. Og Nolse-familien er også godt representert med Gudrun og de to sønnene. Så det er veldig hyggelig. Så må dere bare kommentere og spørre og sånn underveis. Jeg har ikke helt kontroll på alt det jeg viser eller vet hva det er, men noenlunde, tenker jeg. Så her er da feltarbeidsgruppa. Og Eiun, og så Eiun og Paule, og så meg selv, som de leste på alt det utstyr de kunne finne når de skulle ta det bildet. Jeg tror det var tatt i Zumba, kanskje. Kan det se meg, Jon? Ja, det kan det nok. Ja. Så det var mye utstyr. Og dere ser da det kameraet jeg hadde, det er filmrullen over hodet mitt, eller ved siden av hodet mitt. Og så hadde jeg en sånn pose som jeg måtte gjøre mørke skjerninger i, fordi at vi hadde 16 mm film den gangen, og den tålte jo ikke dagslys, eller lys i det hele tatt, så jeg måtte ha en pose så jeg la filmen inni, og så satt jeg sånn med hendene inni denne posen, og i det store magasinet. Så det var liksom litt annen tid enn det er i dag, med en video som kan ta opp hva som helst, eller telefon for den der, som kan ta opp hva som helst. Den gangen så var det veldig komplisert å ta opp film med lyd på amatørvis, sånn som jeg gjorde. For det var jo amatør jeg var. Jeg var ikke utdannet på noen måte til filmfotograf. Så tror jeg det må være et brev fra Eion. Færdaetland. Det er programmet som var planlagt. Og det står ikke ditt navn under, det står alle oss andre, så jeg tror du må ha skrevet det til oss. Ja. Så det var litt rørende å se det igjen. Etter så mange år, jeg hadde ikke sett det før jeg så igjennom papirene våre. Men her ser dere da programmet som vi hadde. Vi startet på en tirsdag i Havn, og så endet vi på en tirsdag i en uke etterpå på Nolsøy. Og så var det da imellom en tur på Velbassa som ikke står her, som vel ble improvisert. Er det noen av dere som husker hvorfor vi endet på Velbassa uten at det var planlagt? Pauli eller Odni? Nei, det husker jeg. Nei. Her er da filmliste. Vi skal bare
allt det som ble tatt opp. Her det en fargefilm, og her det en svart-hvitt film. Og så måtte vi veksle og bytte film for å få passe mye svart-hvitt og passe mye farge. For det var noe med økonomi og noe med holdbarhet av filmen som gjorde at vi måtte gjøre det. Så rullene lå hulter til bulter, og Pauli var i Trondheim en hel uke og ryddet i filmmateriale i 1979, sa det var? Ja. Ja. Og så kommer vi til, vet dere hvor det er? Det er i havn, ja. Det er i havn. Ja. Og her var da opptak i havn i Klubbanon, tror det heter. Og dette er da en film uten lyd, fordi at vi har ikke hatt mulighet til å lydsette all filmen på nytt, slik at når vi digitaliserte filmen, så krever det ny lydsetting, så vi har ikke alt materiale med lyd, eller lite bare. Er det noen kommentarer? Er det noen som kjenner seg igjen? Sikkert noen som kjenner andre. Ja. Ja. Så kjenner dere sikkert han som står med klapperen. Odny som står der og skal klappe for film nummer 4,2. For dere vet at den gangen så måtte vi ha en sånn klapper som man smalt, og så kunne man synkronisere utifra den smellen på lyden, og det han så klapperen lukket seg på bildet. Så satt man og satte det sammen, slik at det ble synkronisert lyd. Og det var litt av en jobb, og som sagt, Odny var vel den som synkroniserte, tror jeg, den gangen. Nei, Pauli mener jeg. Og her er vi på Sande, ja. Og her var det en eldre kar som da liksom hadde kontrollen og kommandoen på ting. Og nå skal vi se, det er fremdeles uten lyd dessverre. Kjenner dere han med ryggen til? Og er det noen som vet hva slags dans det er? Eller lek der? Ja. Ja. Jeg har ikke satt navn på de forskjellige dansespill. Jeg tenkte at det kunne være litt gjettekonkurranse. Så det er bra. Vi har Øyunn her som har kontrollen på det. Hva heter han eldre karen der? Mortan, ja. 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 Ja, husker dere noe fra den turen? Hva som skjedde der og sånn? Jeg husker at vi reiste med båt ifra Torsand, tror jeg. Over til Sand, og så kjørte vi med bil til Dalur. Ja, og det var på kvelden, tror jeg vi kom der. Her er det jo da bandadansen. Nei, Ria Edling. Ja, Ria Edling. Ja. Er det noen som har noen kommentarer, så må dere for all del komme med dem. Han har tenkt at det skal være riktige linjer. Han Morten der. Ja. Spennende på sporet? Jaha. En slags roje
Ja vel, den andre vi så der. Ja, ja vel, så det var ikke roledning. Nei, vi hørte jo ikke teksten, så vi vet jo ikke. Ja. Vi spänner upp på spåret av vi sälja våra häst. Ja. Så röja vi till Inka av era frues tjänst. Fru Inka, det är en man på Tinke som beider till de datter fru Inka. Ja. Jo, jeg husker det nå når du sier det. Jeg husker for litt av det. Ja, og så var det en hyggelig tur på båten fra Torshavn og opp til Klaksvik. Og her så ser vi vel en liten passasje på innseilinga til Klaksvik, tror jeg. Ja. Ja. Og her får vi endelig en lydsatt film. Her ser vi bestefaren til Tota. Olidal. Ja, det var jo den gangen slik at vi hadde filmruller, og den lengste filmrullen vi hadde var 120 meter, og den tok cirka 10 minutter. Og det var jo litt problematisk da med ferske kva, så det var vel ingen gang vi fikk noen hele kvad egentlig sånn sett. Det var ikke mulig å kjøre hele tiden. Og så var det et problem til, og det at som en som var interessert i dansen, så kan dere tenke dere at det var litt vanskelig å finne en posisjon å filme fra. Og så vi hadde en sånn quick fix ekstra løsning som sa at jeg plasserte meg så langt bort at jeg kunne få alle med, og så ble tingen for liten, så det ble en glipp bak meg, så danserne måtte flytte seg fort over fra den siden til den siden for å fylle det gapet. Så det var litt juks og sånt for å få bilder da, for det var ikke noen steder, eller veldig få steder, at det var mange nok til at man fikk en så stor ring at man kunne stå inne i ene siden av ringen og filme mot de andre. Forstår dere hva jeg mener? Ja, det var litt besværligheter med akkurat det. Hvis jeg skal ta en stupe til.
Jaha. Så kan du gjette hvor dette er fra. Kjenner dere noen av de i voksen alder? Ingen forslag? Zumba, ja. Ja, det er fra Zumba. Vi kom til Zumba om lørdagskvelden, tror jeg. Ja. Og så måtte vi overnatte der i Zumba, og jeg var på middag hos Steinen, Eli Paulsen, ja, og fikk svartbak. Det var jo veldig eksotisk da for en nordmann. Og jeg var til og med i kirka og hørte på salmesangen der. Det var også fascinerende. Jeg skulle gjerne ha gjort opptak av den. Og så skulle vi filme i et lite dansehus. Og der så var huset så lite at jeg kunne ikke stå inne i huset og filme. Så jeg vet ikke hvor vi fikk den presengningen fra Eion. Nei, det var noen som kom med den. Ja. Så jeg sto utenfor døra og filmet inn i rommet da. Og ja, Paul. Vi begynte i det nye hus de hadde bygget. Ja. Vi begynte et dansevennelse, Ja. men de var ikke frisk. Nei. Så vi sa, vi skal opp i den gamle dansestuen. Nettopp. Ja, det var veldig bra, for da ble det futt og fart. Og så var jeg så forundret over at den presengningen som var festet, slo sånn. Jeg kunne ikke forstå hvorfor det var ikke så mye vind. Men så var det altså hele huset som fikk presenningen til å slå på hodet mitt. Så det var et veldig god hus med et veldig god svikt i dag. Ja. Det var litt sånn ufyselig vær da. Jeg vet ikke om du husker noe mer fra det, Jon? Ja. Nettopp. Ja, når du sier det, Paulus, så husker jeg det at du måtte flytte. Ja, for det var så hardt gulv og sånt, det er ikke noe... Så... Ja. Ja. Ja, dere kjørte så det... 13,1. Norges
Ja, la dere merke til noe spesielt med dette opptaket. For det var nemlig et stort problem. Det var slik at når vi filmet med et 16 mm Beaulieu filmkamera, så hadde det batterier. Og sånne batterier, de liker ikke kulde. Så batteriet det ble flatt. Nesten flatt, ikke helt flatt. Så når vi filmet den der, så var det altså, gikk filmen i feil tempo i forhold til lyden. Sånn at det ble sånne hakk. Så Pauli, tenker jeg, satt der og plukket ut noen biter i filmen her og der for å få det til å gå i synkront da, med dansen, og det gjorde at det ble sånn litt ujevnheter i takten da. Jeg vet ikke om du husker det, Pauli? Ja. Det var ganske vanskelig, men vi greide å få det til så det ikke var helt ille da. Men vi ser. Ja, er det noen kommentarer eller noen spesielle ting ellers om Zumba? Hva sa du? Hva sier du, Gunnar? Nei, mange kaller det dans for å danse riffball. Ja. Ja. Det var nok Ribbolt i sang, tror jeg husker. Ja. Ja. Hva sa du? Ribbolt var en grevesøvn. Ja, nettopp. Ja. Nettopp. Ja. Og så vi kommet, ser dere hvor vi kommet nå? Ja, vi gutter. Ja. Der ikke lyd igjen.
Her kommer han som var sjefen for gruppa, er det ikke det? Ja, Herlof Bertelsen, ja. Hva kaller de denne dansen da? Sleppedans? Ja. Ja. Er det ingen tvil om hvor vi er kommet hen? Det var Solarmagn på Velbastad. Og to Paterson, to stykk Paterson. Så der, vi har sett på film både bestefaren til Paul, gamle Paul, og her han unge. Så er det da han i midten her, kjenner dere sikkert igjen også. Ja, Trønder vi også. Og Frida, var det hun heter, kona hans? Ja, er det noen som ser familie, eller... Ja. Ja. Dere vet at nå så tenker man ikke på belysning, fordi man kan ta bilder eller film når som helst med hvilken som helst slags belysning. Men den gangen så måtte vi ha masse store, veldig sterke lamper for å få tatt film. Og det var ikke alltid at det var like lett å få satt lyset på en slik måte at det ble gode bilder. Her var det litt problem med lyset. Så det er litt mer sånn uryddig lys enn det vi pleier, eller vi ønsker å ha da. Men vi hadde jo, jeg vet ikke hvor mange kolli vi hadde å dra på. 10 cirka, kanskje. 10 forskjellige kofferter med utstyr og alt mulig sånn. Så det var litt av en sjau å sette opp og ta ned, og alle ledninger og alle sikringer som gikk i husene, og ja, helt tatt. Det var ganske mange ting som skjedde.
Skal vi se. Så vi kommet til Nalsøy. Det må jo være noen dere kjenner igjen her. Men ingen av de som er her er med på noen film, annet enn Eion og Pauli og Odni. Det er ganske utrolig. Ja. Så bare en sånn illustrasjon hvor vi filmet da i den uka i januar. Det var altså først oppe på Klaksvik, så var vi i Gøta og Esterøy, så var vi i Havn, så var vi på Nolsø, så var vi på Velbastad, så var vi på Sandi på og så var vi på Sumba. Det var hele turen vår. Den gikk ikke i den rekkefølgen, det var litt frem og tilbake. Og vi hadde masse ferger og mange sånne ting, selvsagt. Det var ikke helt storm, var det, men snø og kaldt. Ja. Men det var veldig spennende og fantastisk opplevelse da, å se dette. Den ene bilen fra Sandøy. Ja. Den skal gå fra Sandøy. Ikke fra Dalen. Ja, men det var daler vi filmet. Nå, ikke nå. Den gangen vi var der, så filmet vi på daler. Ja. Stemmer ikke det? På Sandor. Jeg mente vi ble kjørt i bil langt... Ja vel. Så da må vi rette den pila da, tydeligvis. Jeg var selv med på... Var du med på bildet? Ja. Er det flere som har sett seg på noen bilder? Det var Sandor. Det var Sandor. Ingen andre. Du burde ha hatt premie da. De var på Nolsø. Det var ikke de som har vært på filmen reise seg, så vi ser hvor mange det er. Ja. 1, 2, 3. Ja. Fantastisk. Det var veldig hyggelig at dere ville komme. Da skal jeg slutte av med en lite kutt fra Zumba. So
Så vill jag be Tota om att komma fram. Som representant från Flåskaparseter så får du det vi har lydsatt och digitaliserat på video nu. Varsågod. Med hälsning från Trondheim. Så får dere andre snakke med henne om det. Ja. Oh, ja. Upps. Ja, det är ingen bilder på den. Ja. Och så slår jeg ring. Gunnar Fordman og Rasmus administrator. Jeg takker for at jeg ble invitert og tok meg bok som jeg skrev om dansen i Finnmark. Det har noen likhet der. Jo, selv takk. Ja, takk for veldig god mottakelse. Egil Bakka i serie for to veldig interessante foredrag. Men så vil jeg også takke de två danseforeninger som kom for Sugekvar. Og vi vil fortsette nu med Ebbe Skammelsen. Og så bagefter, ja, jeg kan ta sig før det, så at han flyttet skipa. Så jeg holder litt av at vi litt her. Men tusen takk. Jo, det var hyggelig å være her. Ja. Hva sa du? Nå sa jeg det. Ja, men det er bra.
Amen.